Hei, jeg heter June og har bloggen syskolen.net. Den 6. og 7. september, da kommer jeg til Helens Sysenter i Lidköping, hvor jeg skal vise noe av det jeg har i mitt lille syunivers. Så hvis du har lyst til å se hvordan man broderer på en symaskin, eller hvordan du kan utnytte din overlock litt mer, så er du hjertelig velkommen til å stikke innom en av dagene. Håper vi ses!